Prøv å være litt presise. Greit, da vi klar for ny runde her fra fagdagen til Norske Lakseelver. Og det som gjenstår på programmet her en liten politisk debatt. Før debatten så får vi en liten innledning av professor Dag O. Hessen fra Universitetet I Oslo. Og det jo spennende tema, Dag. Villaksen, Norges panda, klarer vi å ta vare på den. Får vi se vad du tänker runt det, og så får vi høre vad politikerne mener etterpå. Vi har med oss Birgit Olin Kjerstad fra SV, så måtte dessverre Linda Monsen Merkesdal melde avbud, hun ble syk, hun fra Arbeiderpartiet. Så har vi fått en Ola Elvestuen fra Venstre, og Siv Morstøtt fra Senterpartiet, og Arild Hemstad fra MDG, og så har vi Ove Trellevik fra Høyre. Så det blir en spennende debatt etterpå, så vi gleder oss til den. Og hvis Geir Jørgensen fra Rødt også rekker frem i tide til debatten, så blir han også med på den. Han om 5 minutter, da rekker han debatten, men vi kjører innledningen til Dag først. Vær så god, Dag. Takk for det. Det kan jo virke som en underlig titel, og bakgrunnen for den et innlegg jeg holdt for mange år siden oppe i Alta, hvor egentlig poenget var å si at jeg synes laksen fikk litt for mye oppmerksomhet, og derfor kom dette med panda inn, men jeg tar meg den samme titelen nå, dels fordi jeg ble bedt om det, men jeg skal ikke ende med akkurat den samme konklusjonen. Men til daglig så jobber jeg på Institutt for biovitenskap på seksjon for aqua, så jeg jobber jo mye med det akvatiske og har jobbet en del med laksefisk, men jeg vel definitivt ikke blant de største lakseekspertene her. Så jeg tenkte jeg skulle ta et litt mer sånn overordnet og prinsipielt blikk på problemstillingene, og selvfølgelig med laksen da, som utgangspunkt og rød tråd. Jeg leder også et senter som heter, med det kronglete navnet, Senter for biogeokjemi I antropocen, som et senter da, hvor flere disipliner jobber sammen for å forstå hvordan karbonkretsløp og klima henger sammen. Som spennende, men vi har ikke så mye laks med I porteføljen vår der. Det som viktig jo når vi snakker om nasjonal identitet, kanskje nasjonal identiteten I Norge ble jo på mange måter utformet I skisporet etter Nansen. Vi hadde ikke så mye annet her til lands etter Karri Fjellandet, men vi identifiserte oss som en naturnasjon. Da, og det å drive friluftsliv var og selvfølgelig en sånn sentral del av den norske folkesjela. Og derfor alle I Norge glad I natur, alle ønsker å ta vare på den, selv om vi ser at de reelle konsekvensene av samfunnets behov ofte fører oss andre veien. En annen linje ved den norske identiteten, det at det som ble Norge var jo på mange måter fiskeriene. Hvilke art som viktigst kan diskuteres. Frank Jensen har skrevet en veldig morsom og innsiktsfull bok om at det var torsken som skapte Norge. Jeg kommer jo fra nordre del av Mjøsa og vokste opp med lågåsildfiske og vil vel hevde at I hvert fall I den innlandsregionen så var lågåsilda helt avgjørende for det som ble både grunnlaget for bosetting og mye av kulturen der, selv om dessverre dette har opphørt nå, da, ikke på grunn av at det mindre lågåsild, tvert imot det mer enn noen gang, men det ikke lenger tradisjon med dette fisket. Men kanskje I enda større grad da, så det laksen som har formet store deler av Norge, også fordi den utbredt over så store deler, og fordi det også på mange måter en innlands, I hvert fall et stykke på vei, en innlandsfisk. Så laksen har en lang historie, og også juridisk. Så laksen jeg mener jo som sagt at laksen kan ses på som en norsk panda, og det ikke noe galt I det. Altså vi trenger symbolarter. Så allerede Gulatingloven jo den av de første som nevner en art spesifikt, og da I form av laksen, og som da beskriver at den skal ha frie vandringsveier. Laksen også av de arter som har blitt mest gjenstand for lovregulering på godt og vondt, men det mye just knyttet til laks, både mer spesifikt selvfølgelig I lakselovgivningen, men også, som jeg skal komme tilbake til, i de mer overordnede lovverkene som biomangfoldloven. Og så vekker jo laksen følelser, ikke sant? Det avgjørende for at den skal være en god symbolart og en god, vi kan kalle det pandaart.
Den vekker også stolthet, ikke bare for den som kan vise fram laksen etter å ha fanget den, men for den som besitter et lakseområde og for den som, som forvalter laksen. Og så vekker den jo også strid, da, ikke bare når det gjelder tilgang til ressursene, men som vi alle vet, kampen mellom ulike interesser, enten det oppdrett, reguleringsinteresser, utbyggingsinteresser eller lakseinteresser. Og strid bør ofte en god symbolart vekke. Jeg tror ikke pandaen vekker så mye strid, så sånn sett laksen en bedre symbolart. Og så den jo en viktig symbolart som folk forstår hvorfor viktig. I skogen var det ofte huldrestry som ble brukt som sånn indikatorart. Jeg vil ikke kalle den en panda, men en symbolart på når gammelskogen burde få vernes. Og dette var jo en dårlig art, ikke sant? Huldresty har ikke noe karismatisk ved seg, selv om det en god indikatorart for gammel skog, så det vanskelig å overbevise skogeierne om at skogen ikke kan hogges på grunn av en ja, ubetydelig liten lavart. Mens laksen, der slipper man det forklaringsproblemet. Laksen åpenbar for alle at den har en verdi, og den jo også karismatisk. Og så det jo at ja, laksen viktig i kraft av seg selv, men så det jo sånn at, og det poenget med hver symbolart, at man kan lære noe av forvaltningen, og god forvaltning av laks innebærer ofte god forvaltning av vassdrag og fjordsystemer, og det kan da være en rollemodell for andre. Så laksen i en særstilling, altså ingen norsk art, da, kanskje med unntak av ulven, gjenstand for så mye oppmerksomhet. Og laksen selvfølgelig mindre omstridt på den måten enn ulven. Det mer forvaltningen og tilgangen til laksen som strid der. Men i biomangfoldloven, som jeg selv var med å jobbe fram i sin tid, så den skal jo i prinsippet ta høyde for alle norske arter og all norsk natur. Men hvis vi teller opp der, så den arten som suverent flest ganger nevnt i NOU-en, som i sin tid var Norges største for øvrig, 450 treff på laks, 27 for villrein, som en annen av de helt sentrale forvaltningsartene i Norge, og en for lemmen, kanskje naturlig nok, da, men lemmen også en sånn særart for Norge som vi har et spesifikt forvaltningsansvar. Det kanskje ikke så rart at det flere treff på laksen enn lemmen, men likevel at det så mange flere treff på laksen enn villrein, jo igjen da, en indikasjon på betydningen av den. Og det som var litt av poenget mitt da når jeg holdt dette innlegget i Alta, var jo at det på mange måter for oss som jobber med andre arter, eller de som jobber med andre arter, så jo dette en irriterende skjevfordeling. Altså hvorfor skal laksen få så mye oppmerksomhet, og betyr ikke det at det går mindre av forskningspenger og mindre ressurser og rett og slett mindre oppmerksomhet til andre arter? Og det gjør det jo, men det ikke nødvendigvis noe negativt. Og da over til litt mer sånn generelle, altså hva det som gjør at vi ønsker å bevare ikke bare laks, men natur i seg selv, og derfor tenker jeg også at laksen kan være en slags øyeåpner på dette området. I utgangspunktet, og dette ligger jo i bunnen av det meste av forvaltning og lover, så har jo naturen en egenverdi uavhengig av hvor nyttig den for oss. Dette jo, som sagt, grunnfundamentet, det litt dypøkologisk i alle vernekonvensjoner. Likevel så ser vi at det jo ikke nok til å demme opp for nedbygging av natur, i den sammenheng også vassdrag, så vi trenger også andre aspekter. Så det også etter at naturen har en opplevelsesmessig verdi, en estetisk verdi, og her kommer jo også laksen inn. Ikke bare det å stå der i elva og fiske med den spenningen om du får en eller ikke, men å observere laksen på vandring og vite at her naturlig gytende laks, i seg selv en opplevelsesverdi. Den jerven har jeg tatt med dels fordi jeg nå akkurat har vært med SNO og sporet jerv, som var en fantastisk opplevelse, og til et jervehi og så videre. Men det viktigste med jerven her et utsagn som den kjente biologen Edward Wilson hadde, om at jeg har aldri sett en jerv, sier han, men det ikke så farlig, for det viktigste var vissheten om at den jerven finnes der. At det fortsatt finnes noe intakt og noe som streifer rundt og som representerer villmarka. Og sånn tenker jeg det med laksen også. Den har verdi også for de som ikke har tilgang til den eller interesse av fisken, men bare det å vite at en sånn art finnes der og kunne observere laksevandring har en verdi i seg selv.
Og så det selvfølgelig det siste argumentet, som jeg tror helt nødvendig. Det noen som ikke liker det, men det helt nødvendig å ta med, nemlig at naturen har en verdi også økonomisk og rekreasjonsmessig. Det dette som kalles naturens varer og tjenester. Og laksen kvitterer ut på mange av de punktene, selvfølgelig når det gjelder oppdrettslaks, helt åpenbart som eksportartikkel, men når det gjelder villaks, så det jo igjen dette med at ja, den har også en stor økonomisk verdi lokalt, og den har også en stor opplevelsesverdi, og den betyr mye for turisme. Så jeg tror det viktig å ha med de argumentene også, selv om det ikke skal komme i steden for dette argumentet med at natur og laks har en grunnleggende egenverdi, så det viktig. Ja, så det andre aspekter, og det kryptiske bildet nederst der viser en mikroskopisk sopp som ble isolert på Hardangervidda, som viste seg å revolusjonere transplantasjonskirurgien, fordi du kunne utvinne cyclosporin av den, og det bare et eksempel på, av de mer suksessfulle, på at natur også byr på den type varer og tjenester som kan patenteres. Så det jo ikke uten grunn at det leites nå etter svinne, regnskoger og havdyp etter nye former for antibiotika og virkestoffer. Uheldigvis for oss, da var det et sveitsisk firma som fant denne på Hardangervidda, patenterte den og omsette for milliarder hvert år, men prinsippet jo det samme. Og samme når biene begynte å forsvinne, så skjønte vi at de gjorde noe mer enn å surre rundt og produsere litt honning. Bier og andre pollinerende insekter jo avgjørende for 60% av den planteproduksjonen som vi avhengig av. Så helt tatt, dette med naturens varer og tjenester tror jeg et viktig tilleggsargument for bevaring. Og igjen, der villaksen kanskje en særstilling, fordi den kvitterer ut på veldig mange av disse punktene, både opplevelsesverdi, både denne formen for visshet om at den finnes og representerer noe naturlig og intakt, og som har vært der fra tidenes morgen, litt som Wilson opplevde med jerven, og så har den selvfølgelig en stor økonomisk verdi. Og så det jo dette at ikke alt kan tallfestes. Det viktig å ha klart for seg. Og det klart, hvis man veier laks og altså oppdrettslaks og villaks ut fra rent økonomiske prinsipper, så det jo ikke noe tvil om hva som veier tyngst på vektskåla, men det der viktig å ha med seg at ikke alt kan tallfestes. Man kan si at et dårlig maleri, nå ikke nok dette bildet, en dårlig maleri av en elg i solnedgang nok ikke verdt veldig mye, men selve opplevelsen av en elg i solnedgang kan være verdt mye. Ikke sant? Naturopplevelser i seg selv har verdt mye. Og det bare å tenke på hva forskjellen på en tomt med utsikt versus en tomt uten utsikt, så ser vi at vi villige til å betale ganske mye for den type naturopplevelser. Det bildet tok jeg i påsken. Det ikke bare et skrytebilde, men litt kanskje det også, fra en fjelltopp. Og det klart, det vanskelig å argumentere rasjonelt for at det gir oss noe å stå på en sånn fjelltopp og se utover. Det byr ikke på noe vi kan spise, og det bare et farlig terreng, men likevel så det en sånn iboende opplevelsesverdi som igjen mange aspekter ved natur kan by på. Og verdsetting på den måten kan nok oppleves irrasjonell for homo economicus, altså som vant til å tenke at alt kan kokes ned til rasjonell økonomisk kalkyle, men det likevel en verdi som viktig, og igjen det et viktig argument, tenker jeg, i favør av laksen. Også etter verdien av det intakte og for så vidt urørte, Arne Hjeltnes fortalte og påstod at historien var sann, at det var en busslast med nederlandske turister fra et eller annet urbanisert nedbygd strøk i Nederland som var på ferie i Norge, passerte over et eller annet øde sted, Valdresflya eller noe sånt, og så ba de bussjåføren stoppe der. Og den lokale guiden skjønte ikke noe, han sa, «Why stop here? There is nothing to see here. No, that's exactly the point. We have never seen nothing before.» Så denne verdien av det urørte og intakte igjen noe som ikke skal underslås, og igjen, selvfølgelig det kan ikke settes, ja, kanskje når det gjelder turisme kan det settes kroner og øre på det, men i det store og hele så dette, mener jeg, et underkommunisert aspekt ved natur. Og man kan si at ja, det irrasjonelt, men det likevel legitime argumenter, og igjen, da har jeg vel sagt noen ganger allerede, at der kvitterer også etter mitt skjønn villaksen, så det også et svært viktig legitimt argument. Så
Så dette med verdsetting av natur, dette jo et av de store dilemmaene I dag, altså hvordan skal vi verdsette dette og prissette det, for I noen grad må det nok gjøres. Og på klimasiden så har man kommet ganske langt med dette med CO2-kvoter, karbonskatt, pisk og gullerot og så videre, men når det gjelder natur som ikke direkte kan kvitteres med et eller annet produktivt, så det mye vanskeligere. Så, men det et stort arbeid på gang her innenfor EU særlig, og det også en gryende erkjennelse I Norge at vi må få på plass argumenter som, eller også økonomiske argumenter for den større verdien av natur som ellers vil tape, da, og som ellers blir en salderingspost. Ja. Jeg har selv vært involvert, og igjen har ikke direkte noe med laksen gjør, selv om dette Lågåsillas gyteområde, så... argumentet for å bygge en stor motorvei gjennom det som et vernet deltaområde her, Ramsar-området, igjen da at vel ingen imot natur, og det et strengt vern der, det ikke engang lov å gå der I hekketida for fuglene, men når veien skal fram for å spare 8 minutter kjøretid, okay, så det bare spørsmålet hvor traséen skal legges. Så igjen tror jeg dette skyldes at vi ikke erkjenner den reelle verdien av natur, og at det alt for lett at, ok, alle for natur, men likevel så må det en vike når hverdagen melder seg på med sine behov. Jeg tror dette har med et fenomen som jeg skal si litt grann om, kanskje I mine 10 minutters avslutning, men altså det dette med diskontering. Vi avskriver verdien av fremtidig natur, og dermed også... opplevelsesverdien for de som skal komme etter oss. Det et problem med veldig mye, og ikke minst når det gjelder forvaltning av natur, at vi går ut fra at det mye riktigere og viktigere å høste av naturen nå, altså høste den forstand at du bruker den opp her og nå, enn å kunne høste I overskuelig fremtid generasjoner fremover. Og vi veldig dårlige til å tenke langsiktig. Skal jeg si bitt litt grann også om prinsipper og prising. Altså, det klart mange av, og som igjen kan komme villaksen til gode, og ha med måten vi forvalter natur på. Grunnrentediskusjonen på oppdrett skal jeg ikke dra her og nå, selv om jeg mener at vi burde hatt en grunnrentebeskatning der, som vi har på annen natur. Men generelt, at det skal være en skattlegging på naturbruk, at det skal koste noe, at naturen ikke skal være en salderingspost og gratisvare som ikke inngår I noen kalkyler, det blir feil. Så både den NOU-en om verdien av økosystemtjenester, som Stein Lier Hansen ledet I sin tid, diskuterer dette ganske betydelig. Grønn skattekommisjon inne på det, også denne NOU-en med Norge mot 2025. Så det kan være et godt politisk tema, dette med... Altså, skal vi betale for naturgoder, og jeg tenker igjen at dette viktig også for å bevare laksen. Ja, dette sagt at naturopplevelse sterkt underkommunisert, og der kommer jo igjen da både det å kunne se en laks på vandring, det å kunne få lov å fiske til laksen, og det å vite at den der. Ja, biomangfoldloven, vi har på mange måter det juridiske rammeverket, men den var ment å være en overordnet lov, som blant annet, og der diskuteres jo som sagt laksen inngående, både dette med bevaring på økosystemnivå, bevaring på artsnivå, og ikke minst bevaring på genetisk nivå. Men vi merker at det vanskelig å få å nå fram med de grunnleggende prinsippene I biomangfoldloven, fordi den ofte overkjøres da av andre lover. Ja. Dette kan jeg også si litt om til slutt, men det klart, ting endrer seg mye raskere enn vi tror. Natur, nedgangen I norsk natur har vært raskere enn vi egentlig klar over. Helt til slutt litt da om indikatorarter. Vi har jo et sett med indikatorer for tilstand I norsk natur, og mange fikk sikkert med seg tilstand for norsk villrein I går, som ikke spesielt god, og tilstand for norsk natur mye svakere enn den burde ha vært. Men igjen det viktig da å ha arter og indikatorer som slående, og igjen laksen en sånn helt åpenbart god indikator, fordi alle har et forhold til det, og egentlig et godt forhold. Og jeg har vel sagt dette, altså at det mange grunner til at laksen en god indikatorart. Og personlig tenker jeg at særlig det at den så godt viser mangfoldet både på økosystem, arts og ikke minst da dette med genetisk nivå. Det alltid laksen vi tyr til når vi skal vise at lokal bevaring også viktig på grunn av det genetiske mangfoldet.
Ja, og så laksen en god modellart, også for oss som interessert I genetikken I dette. Det kom for øvrig en veldig interessant artikel I Nature I går også om påvirkning på laks av sjøfiske. Ja, så jeg, og det har vel også andre vært inne på, at bærekraft må jo være premisse for all utvikling, og det gjelder også da forvaltning av vassdrag. Helt til slutt, det nye farer som lurer. Vannkvaliteten I Norge I rask endring. Vi ser at vannet blir brunere, og det flere årsaker til det, og vi ser også at det blir mindre kalk I vannet. Og det en paradoksal effekt av at forsuringssituasjonen reduseres. Så norske vannlevende arter I utgangspunktet veldig stresset på lavt kalsiumnivå. Dette har vi jo prøvd å løse og gjør det fortsatt ved kalking mange steder, men vi ser nå at også ikke forsura områder eller områder hvor forsuringen går tilbake, så synker kalknivået. Så det også andre farer som lurer her. Ja. Så jeg avrunder der da. Det mye som står på spill. Ok, jeg har kommet til den konklusjonen at det ikke noe galt å kalle laksen for Norges panda, og jeg sier det da I beste mening og av kjærlighet til laksen, og at man her som andre steder ikke skal undervurdere hverken symboler eller pandaer. Ja, takk. Takk skal du ha, Dag. Da har vi en liten gave til deg. Da får du et lite termokrus. Ja, tusen takk. Nyte på neste fjelltur. Så hvis du bare setter deg her da, så du med oss videre. Også få opp Torbjørn Forseth, som leder for vitenskapelig råd for laksforvaltning, som da får plass her ved siden av. I tilfellet dukker opp noen faglige spørsmål som ikke jeg kan svare på. Politikere, vel møtt. Ta plass. Her det free seating. Dere kan jo velge høyre-venstre aksen, eller dere kan velge noe annet. Det helt opp til dere. Og så det sånn at vi har ikke en mikrofon til hver, så dere må dele mikrofonen da. Jeg hadde planlagt I hvert fall få med. Og det dere ser at det blir det høyre-venstre akse av akten. Ja, jo, ja. Nesten. Dere har fått noen fine lapper utdelt. Vi tenkte vi skulle begynne med litt sånn ja-nei-spørsmål. Så det da den grønne siden som skal frem mot publikum på ja, også den røde på nei. Og da begynner vi med et veldig enkelt spørsmål, som det egentlig ikke noe feil svar på, men har dere fisket laks? Se der, ja. Ja, fantastisk. Har dere fått laks da? Ja, det. Nei, sånn det jo da. Det ikke noe å gjøre med. Men det veldig hyggelig å ha dere her. Vi har Geir Jørgensen fra Rødt der borte, som vi Birgit Oline Kjærstad fra SV. Og så har vi Arild Hemstad fra MDG. Så har vi Siv Mossleth fra Senterpartiet, og Ola Elvestuen fra Venstre, og Ove Trellevik fra Høyre. Så da dere presentert. Og jeg vet jo at dere har litt forskjellige synspunkter rundt laks og laksforvaltning. Så vi skal ta dere med på en sånn liten reise, tenkte jeg. Torbjørn trenger vel ikke noe mer presentasjon. Han jo da leder for vitenskapelig råd for laksforvaltning, og Dag har jo akkurat presentert seg. Men vi begynner med et lite, sånn, lite faktaspørsmål til, da. En sånn ja-nei-spørsmål. VRL gir ut årlige rapporter. Siste kom for ikke så lenge siden. Da rømt oppdrettslaks, det den største trusselen mot norsk villaks? Ja eller nei? Der har vi... Det ikke lov å kikke på de andre. Vi har fått to ja og fire nei. Fasit nei, ifølge trusselmatrisen til vitenskapelig råd. Men Torbjørn, du var litt betenkt I stad på ditt innlegg for fremtidig utvikling. Jeg kan bare utdype litt. Ja, det vil jo plassere rett oppdragslaks og lakselus ganske likt da, egentlig. Ja, jeg tror jeg gjorde det, men da ikke noe skjer. Ja, han står på. Nei, vi plasserer ganske likt de to påvirkningene der, da, så det litt sånn
I et kortsiktig perspektiv så lakselus det største problemet, men I et lengre perspektiv så ikke noe tvil om at rømt oppdrettslaks og innkryssing det store problemet. Da har vi avklart det. Igjen, litt sånn VRL-ere spørsmål. Det kom akkurat en sjøørret-rapport, og da spørsmålet, lakselusa en større trussel mot sjøørreten enn mot laksen? Da en nei, og resten ja, og jeg tror svaret ja, Torbjørn. Jeg var I henhold til vår gjennomgang av 1297 sjøørretvassdrag, så det sjøørretvassdrag, så lakselusa et betydelig større problem for sjøørreten enn for laksen, I den forstand at sjøørreten tross alt skal leve store deler av livet sitt I de fjordområdene hvor det lakselus, mens at laksen ute på en noen få uker, og oppdrettsnæringen også tunet inn mot å redusere belastningen akkurat når laksen går ut. Så ja, mye større geografisk område som har store problemer med lakselus. Mesten hele landet, bortsett fra helt I sør og helt I nordøst. Så da litt politikeropplæring, og for så vidt også opplæring til de I salen og de som ser på. Norge har jo, vi har jo en kongelig resolusjon om villaks. Og det jo, som det ble lagt fram her I stad, så det vanskelig å oppfylle den for mange bestander. Og nå, I stad, så I går rettere sagt, så kom det en nyhet da, om at de hadde begynt å arbeide på Engebøfjellet I Førdefjorden. Og Natur og Ungdom rykket ut med aksjonister, og landsmøtet I Norske Lakseelver bestemte seg for å støtte aksjonistene med 20 000 kroner, så vi donerer til aksjonistene. Men det, altså I 2022, det riktig å dumpe gruveavfall I sjøen? Ja, det var litt ja, men det greit å nei, det jo for så vidt en grei innstilling. Det mikrofoner der. Nå det jo en malmfull røst, men det mikrofoner. Geir, skulle du si noe der? Ja, jeg vil si det til det Trellevik argumenterer med her, at Miljødirektoratet kom til det etter at de spesifikt var bedt om å gjøre en såkalt samfunnsøkonomisk analyse. Havforskningsinstituttet og alle som kan noe om det her har vært helt tydelige på at vi skal ikke dumpe gruveavfall I sjø. Og spørsmålet stilt feil, for da spør du enten skal du ha det på land, eller så skal du ha det I sjøen. Og det ikke det som spørsmålet. Hvis det det eneste du har, så ikke prosjektet klart til å kunne gjennomføres. Du må stille helt andre krav til at de massene du henter ut skal brukes andre steder, skal etterfylles og ikke dumpes. Og det det spørsmålet man må stille. Så lenge man ikke har bedre svar enn dette, så kan du hverken legge det på land eller legge det I sjøen, og da kan det ikke det prosjektet settes I gang. Klar og tydelig tale. Regjeringspartner Senterpartiet, hva tenker dere? Ja. Nei, jeg synes jo Elvestuen hadde et godt poeng, og jeg tenker at alle muligheter må vurderes før man tar endelig avgjørelse. Så jeg faktisk enig med Elvestuen. Betyr det at vi kan få en intern debatt I regjeringen, og at det kanskje blir stoppet? Regjeringen jo enige om at alle mulige tiltak skal vurderes før endelig beslutningen blir tatt. Men det jo en del beslutninger som ble tatt av forrige regjering. Ja, det sant, men nå det dere som har makta, så da må dere ta nye avgjørelser. Dette en viktig avgjørelse. Altså, det jo to ting som også må nevnes her. Det ene jo at Norge et av de få land I verden som dumper gruveavfall I sjø. Det har man sluttet med I mer siviliserte land, og så det jo også det at de to fjordene I Norge hvor man altså skal dumpe gruveavfall, det to laksefjorder. Det betyr jo da I prinsippet at
den statusen å være laksefjord, den betyr ingenting I møte med de økonomiske interessene, og det helt uhørt. Takk. SV. Dessuten kan det være strid med vanndirektivet, fordi at hvis du har alternativ, så det per definisjon ulovlig etter EØS-regelverket og Lumpesjø. Og I den spesielle saken om Førdefjorden, så det et alternativ med å deponere inn igjen I fjellet med en annen driftsmåte. Så det har vi utfordret regjeringen og statsråden på. Takk. Takk. Det virker jo litt som dette en sånn situasjon, litt sånn catch 22. Det jo egentlig ingen politikere som vil ha det sånn. Ønsker egentlig en bedre løsning. Og da synes jeg egentlig man burde omforent kunne greie å få til det. Det I hvert fall vår melding fra norske lakselver. Men det til side. Vi har en replikk til Dag. Vær så god. Nei, altså, det jo Norge en særstilling her. Jeg satt I oljefondets etikkråd noen år, og da kastet vi ut selskaper fra porteføljen som drev med gruveavfalldumping ut fra den argumentasjonen at dette var dypt miljømessig uetisk, og så gjør vi det altså selv. Ellers så kan jeg oppfordre alle til å se på Erling Svensens undervannsbilder, da, hvordan disse fjordene ser ut etter noen år, som en bra dokumentasjon. Takk. Ok, vi litt sånn vekk fra Førdefjorden I denne omgang, og så litt oppover I elva. Jeg tenkte vi skulle begynne litt på toppen av laksen sin livssyklus. Kraftverk, det vet vi alle. Altså kraft må vi ha, vannkraft fine greier, kan I hvert fall være fine greier. Den grønn, den forholdsvis billig, og den kan være miljøvennlig. Men her tror jeg bare skal ta en kjapp runde på partiene. Hva vil dere gjøre for å sikre at norsk vannkraft mest mulig skånsom mot laks og alle de andre vannlevende organismene I elva? Spesielt I den situasjonen hvor vi har I Europa nå med en kraftkrise på grunn av krigen I Ukraina og mangelen etter hvert sikkert på russisk gass og så videre og så videre. Så kanskje Høyre kan få lov til å begynne, så går vi bare bortover. Vær så god. Takk skal du ha. Nei, vi hadde jo et veldig godt innlegg her før I dag med ifra disse vasskraftkommunene, skulle jeg til å si. For det første så synes jeg det veldig positivt at disse vasskraftkommunene uttrykker seg så veldig positivt overfor for laksen, så det synes jeg et veldig godt utgangspunkt, tenker jeg. Og så viser jo dette hva enorme dilemma NVE står overfor når de skal drive med disse revisjonene på konsesjonene nå I tida som kommer. Og på Vestlandet så det de begynt, det masse sånne her kraftverksrevisjoner på gang, hvor de ser på dette. Og det ikke tvil om at det interessekonflikter med villaksen og økt kraftproduksjon. Og vi I en situasjon der vi skal elektrifisere enda mer I Norge, og jeg veldig redd for at dette blir svært, svært tøft. Men samtidig så det også et gode miljø her, og Sintef for eksempel, som driver med miljøarbeid og forbedring av elvene og gjør ting bedre, så gjør at vi kan klare å få mer lakseproduksjon I elvene våre. Så jeg tenker at vi må være veldig bevisst på den problemstillingen her, og jeg tenker at laksen har tapt en gang tidligere for vannkraften. Nå har vi muligheten til å bygge ut havvind I stor stil her, og da må vi ta oss råd til å ta vare på I hvert fall noe laks langs kysten. Det I hvert fall mitt utgangspunkt og vårt utgangspunkt I Høyre. Takk skal du ha, Ola Elvestuen. Først må vi holde oss til at vi ikke rører de vernevassdragene som vi har, og så trenger vi å utvide antallet vernevassdrag også. Det en del steder vi har sagt nei til utbygging de siste årene, som døber inn I de verneforskriftene. Og så må vi gjennomføre de revisjonsprosessene som og der må det være naturverdiene som legges til grunn. Det bra det vi har gjort med at vi har endret skattereglene sånn at du kan oppgradere eksisterende vasskraftverk, men du må passe på da at du også har god miljødesign sånn at du ikke mister verdiene når det skjer. Så her det noe som en vekstområde, så det å gjøre dette på riktig måte. Og så må vi følge de vannforvaltningsplanene, de direktivene som kommer, og her kommer det mer, og vi må vite at de likt også I Norge. Og så gjør jo dette at nå snakker vi om det som skjer I elva, mens hovedproblemet ligger jo I det som ligger utenfor, så vi må passe på at vi bruker alle virkemidlene. Takk. Takk. Da det Senterpartiet. Siv, sin tur. Ja, tusen takk. Det ble jo sagt fra advokaten fra Lund & Co. at
regjeringen har I Hurdalsplattformen sagt at hensynet til natur og miljø I vassdragsrevisjonene skal styrkes, blant annet med krav til minstevannsføringer. Jeg tenker at eventuelle nye konsesjoner vil det være særdeles på, og de senere utbygging har jo helt andre miljøkrav enn hva de gamle utbyggingene. Så det jo I disse vassdragsrevisjonene man kan ta store jafs for å forbedre situasjonen for både villaksen og ørreten. Og det jo det har gått alt for tregt med disse vassdragsrevisjonene. Fra 2010 så var det nærmere 400 vassdrag som kunne revideres. Bare 19 ferdig revidert, og det tar I snitt 11 år. Så det vil jo være et poeng å prøve å få opp farta, sånn at disse miljøforbedringene kan komme raskere. Og det jo spennende revisjoner på gang. Vi har jo både det her det Tokkavassdraget I Vinje som ligger langt fremme I prosessen nå, og den storørreten som der, og Røssåga og Sjoma og elv etter elv, hvor det helt klart at vi må løfte miljøhensynet og naturverdiene. For det slutt på at de økonomiske interessene alene kan bety mest. Vi må ta med den sosiale bærekraften og den økologiske bærekraften. Og jeg har lyst å slenge på at vi også må ta med den kulturelle bærekraften. For det helt klart at det å ta vare på miljøet på en sånn måte at vi kan høste og bruke naturressursene særdeles viktig. Og det sier jeg som voksen opp med en far som var notorisk laksefisker I Saltdalselva. Takk skal du ha. Arild, MDG, hva skiller dere fra de andre her? Liker du det du hører? Altså jeg synes det Siv sa nå nettopp var ganske viktig. Altså dette med vilkårsrevisjoner utrolig... Det en stor anledning til å få restaurert masse natur I Norge, og prosessene jo litt sånn Franz Kafka-aktige, hvor kommunene ikke vet hva som skjer, og det veldig lite gjennomsiktig hvordan dette skal skje. Og hvis vi gjør dette på rett måte, så det helt åpenbart at summa summarum, så vil ikke det komme noe særlig mer kraft fra norske vassdrag de neste 10-15-20 årene, sant? Fordi at det vil bety mindre vann I turbinene, og så vil det komme mer nedbør og sånt, men det har vi også sett at vi kan bli litt overrasket over de tingene der også. Sånn, jeg må innrømme, vi hadde kake på kontoret her for noen uker siden, når energimeldingen var tydelig på at man ikke skulle gjøre noe med de vernete vassdragene. Og det jo helt for gale at man må feire med kake over at vernede vassdrag skal forbli vernet. Men det var en kamp vi måtte ta. Jeg veldig glad for at Miljøorganisasjonen og Norske Lakselver var med på å mobilisere for å stoppe det. Og det veldig begrenset hvor mye vi skal bygge ut mer av norske vassdrag. Jeg mener norsk vassdragsnatur har lidd nok. Og vi må selvfølgelig skal vi bistå og bidra masse med ny fornybar energi, også fra Norge, men det skal ikke skje I form av ny vannkraft I vårt verdensbilde. Takk. Da Birgit Kjerstad, SV. Ja, vi var med på det forslaget om å verne, fortsatt verne vassdragene. Det for SV det viktig at miljøstyresmaktene, for meg det skulle sagt, I disse forvaltningsprosessene. Vilkårsrevisjonene også, de må brukes til å ta bedre vare på villaksen, mulig annet, og elvemiljø generelt. Disse flotte nye kunnskapen som kommer om både flomvern og miljødesign I elvene, må brukes til å restaurere disse vassdragene som vært alt for brutalt regulerte, og der det mye muligheter. Det å sørge for mistevassføring, og ikke minst, tenker jeg sånn, I forbindelse med den nye energisituasjonen, så må en følge nøye med konsekvensene av mer uregulert kraft inn I systemet på det med effektkjøring på det eksisterende vasskraftverket. At det også må takes med når en skal ha en forsvarlig
forvaltning av elvene og villaksen og alt det andre som lever I elvene, for laksen en indikator. Så konkret så har vi styrket miljøforslag om I revidert budsjett mer penger til Miljødirektoratet for å få styrket kompetansen der. Og det handler ikke bare om villaks, men generelt. Og så det investeringer rett og slett på forskjellige tiltak, både bekjempelse av parasitter og restaurering av laksetrapper og bygge nye laksetrapper som kommer til å være viktig fremover for å få dette til. Takk. Takk skal du ha. Geir, Rødt, det klassisk kraftsosialisme, eller det vannkraft og miljø? Eller begge deler? Det laksen først. Og det første vi må gjøre jo å slå ring rundt verneplanene for vassdragene vi har. De kom ikke uten kamp, og når vi vet hvor mange 10.000 vis av mennesker som var med I første runde for å slå ring om vassdragsnaturen, det ganske ufattelig at vi nå I dag, når vi på vårt aller rikeste, på nytt igjen, må ta kampen for elven. Som nordlending så må jeg si at de som nå begynner å snakke om at ja, vi må bygge ut Vefsna, som vi har klart å redde så langt, de må for heretter bare bli taus. Vi vet nå at nå laksen på rødlista, og et av problemene, rødlista det skal vi snakke fint om, men et av problemene med rødlista det det at hvis du stabiliserer deg på et lavt nivå på rødlista, så går det ut av lista. Så la oss huske det, at om vi friskmelder nå, eller si det sånn at ok, så dårlig som det har vært de her sesongene, så kommer det til å bli fremover, så kommer laksen til å gå ut av rødlista, det viktig. Og så må jeg si en annen ting, for jeg har altså vært I Skjoma og kjempet for mer vann I den elva. Jeg har hørt Statkraftsregiondirektør I Nord si at vi har ikke en dråpe vann å gi til den elva som har vært stengt for laksefiske I flere tiår. Det altså en hel generasjon som har vokst opp I denne elvedalen. De har aldri fått fiske seg en laks I denne elva. Og I Rødt så har vi laget en egen energiplan, krafttak som måner, og der frigir vi 3 TVH av krafta for å slippe mer vann I elven. Dette noe med de viktigste prosessene som og vi altså helt nødt nå å begynne å få slippe mer vann I de elven som det gjelder Skjoma enn, men det flere. Og så må vi sette laksen først. Takk. Jeg vil jo si at jeg liker jo alt jeg hører her. Jeg synes alle på en måte veldig for en miljøvennlig vannkraft. Så det jo ikke alltid det sånn I praksis, og partiene har jo litt forskjellige ordførere her og der, og Høyre hadde en liste med 10 vassdrag som skulle bygges ut, hvorav 5 var nasjonale laksvassdrag. Senterpartiet har hatt noen ordførere I Verdalen som gjerne bygger ut I Verdalselva, som også nasjonalt laksvassdrag. Så virkeligheten blir jo ofte litt sånn til mens man går, men det veldig godt å høre at det I hvert fall veldig på problemstillingen. Dag, har du noen, hva tenker du på, når du hører dette de sier? Ja, nei, det illustrerer vel det at altså, alle for laksen selvfølgelig, og I hvert fall her da, men, og alle for, men det tror jeg gjelder generelt, og alle for laksen, og alle for naturen. Men så det jo det når virkeligheten melder seg på altså, med sine behov, da blir det likevel salderingsposten. Pluss at det veldig godt poeng dette med at en art som nå rødlista på vei ned, når liksom tapet bestanden, hvis den flater ut på et lavt nivå, så får vi dette med shifting baselines, altså vi vender oss til en ny, men mye dårligere virkelighet, og husker ikke helt hvordan det var før. Ja. Takk. Jo, ja, bare til det, for da det viktig at det jo ikke rødlista du skal styre etter, det kvalitetsnormen du skal styre etter. Og det den som har legges til grunn. I forhold til nå det 20% som I god tilstand, tror jeg. Og da handler dette om å se på alle de andre. Og da skal de opp, de som på dårlig, skal opp, og de skal opp på god tilstand. Og det den som må være på en måte det du bruker for å kreve tiltak I de enkelte områdene, og som må være også der nivået det skal legges, når det bra nok. Det ble nevnt her I sted, det var kanskje du som nevnte det, miljødesign. Fortsett, kan du utdype litt om miljødesign, så alle bare oppdatert på hva det for noe? Ja, når jeg ikke jobber I sitt som leder I Vitenskapsrådet, så har jeg jobbet med stort sett miljødesign, og en av dem som fant opp grepet, da. Men tanken I hvert fall det at I et regulert vassdrag så går det an å
et vassdrag som allerede regulert, så går det an å finne løsninger og utnytte det at det regulert på en god måte, sånn at man bruker den vannmengden man har tilgjengelig på en god måte. Og så I tillegg så vet vi at I forhold til noe som nevnt her, at vi I restaureringstidåret, vi har veldig mye og god kunnskap nå på hvordan vi skal restaurere vassdrag, og det gjennomføres ganske store prosjekter nå. Og det mye mer som kan gjøres der også på restaurering I alle regulerte vassdrag. Og så nevner jeg seg med revisjonene. Jeg ikke så bekymret for det tapet, bare for å ta litt personlig mening på. Jeg ikke så bekymret for det tapet med revisjonene, hvis at vi kan se mer på utvidelse og opprustningsmuligheter I alle eksisterende regulerte vassdrag. Så for det blir et tap gjennom HBN, jeg føler at det blir et tilstrekkelig tap gjennom revisjonene. Det blitt estimert alt fra 3,5 opp til 6-7 TVH. Men det tross alt de dårligste prosjektene vi har da, så historisk sett det vassdrag som veldig hardt regulert, og det nevnt flere her nå som veldig hardt regulert, og kanskje kan vi ta vekk noen av de skikkelig dårlige prosjektene og heller lansere noen utvidelse eller opprystningsprosjekter som kan gjøres på en god måte. Med den kunnskapen vi I dag har, for vi har et fantastisk kunnskapsgrunnlag på hva som kan gjøres regulerte vassdrag. Takk. Kloke ord fra forskersiden der altså. Vi håper jo at man tar til seg de ordene. Siv, du må... Ja, jeg snakker jo mye om natur, altså med de her revisjonene, vilkårsrevisjonene. Men det klart, det kan jo gjøres veldig mye for å øke strekning elv som laksen kan gå opp I og gyte I. Det har vi jo flere eksempler, og vi som, I hvert fall mange av oss som sitter på denne rekka, jo I energi- og miljøkomiteen, og vi var jo veldig tydelige I merknadsskrivingen om laksetrappe og nevnte Vepsna og Beiarelva spesielt. Det to lakseelve, nasjonale lakseelve som går ut I nasjonale laksefjorda som har stort potensial til å få veldig, veldig mange mil med ny elvestrekning for laksen. Takk skal du ha. Vi må hoppe litt videre I tematikken her, for vi skal jo gjennom flere temaer. Nå har vi bare så vidt kommet opp fra starten av elva. Litt lenger ned I elva så møter jo laksen sportsfiskere, og da må dere frem med plakaten igjen. Overbeskatning I elv, altså sportsfiske, da, det et problem? Og da det VRL som sannhetsvitne som alltid, det de som sitter på kunnskapen. Der har vi... Ja, se der ja. Høyre og Rødt enige. Da må du få lov til å utdype det rett. Så kan Høyre begynne, Trellevik. Vær så god. Vi så det jo på plansjen her for VRL I stad, og han sa jo også at beskatningen har hatt stor effekt på bestanden. Sånn at vi skal ikke kimse med det å ta ut for mye fisk, at det har en negativ effekt på bestanden. Og spesielt når det I kritiske vassdrag, skulle det hette seg, så det jo et paradoks kanskje at vi tar ut veldig mye fisk hvis at det et problem. Og Miljødirektoratet har jo stengt elva for uttak av fisk, og det jo ikke uten grunn at man gjør det. Nei, det riktig. De stenges fordi man ikke skal ta ut fisk I dem. Men I de elvene hvor man driver sportsfiske, eller som da hvor man høster av fisken, det der et problem? Ja, altså at det sportsfiskerne tar ut for mye fisk, det den totale uttak av fisk jeg så på, som jeg mener problematisk. Og da jo selvfølgelig sjølaksefiske det største utfordringen. Men det klart at uttak av mye fisk I produktive gode elver, det jo slik at NINA lagde en rapport om feilvandring, så viser også at gode elver kan faktisk være positivt for naboelver, skulle dette si. Sånn at vi bør jo egentlig tenke oss godt om vi fisker alt for mye I enkelte elver. Takk. Det Rødt. Ja, da havner jeg jo I fila med Høyre her for en gang skyld på spørsmålet. Men spørsmålet var jo stilt sånn, og så kan jeg jo bare utdype det, at det jo den samlede belastningen på arten vi nødt til å holde
øye på. Og nu vet vi det, at som det nevnt her, det jo utrolig mange elver som dessverre stengt for fisk. Vi har kraftig regulering på det fang og slipp, og det bag limits og sånn. Så i det bildet så det klart at elvefiske har jo et avtrykk på bestand. Det jo ikke til å komme utenom. Takk, da har både Ola og Siv bedt om ordet. Ja, jeg ser at forvaltningen av elvene I Norge veldig bra. Så det veldig lite overfiske fra elv. Jeg skeptisk til en ting nå, og den åpningen som regjeringen har gitt for å ta ut I elva I Tana, etter sånn lokalt innspill. Den veldig skeptisk til. Jeg tror det feil. Og så har vi gjort det grepet med å begrense sjølaksefiske. Så der det jo... Det jo utgangspunktet lukket, men det jo langt færre steder du nå får ha lov til å ha sjølaksefiske, og det kanskje det viktigste grepet akkurat I forhold til den delen som gjort de siste årene. Takk. Siv? Ja, jeg tenker at sportsfiske I elven ikke problemet. Men jeg synes jo at det reguleres bra. Så hovedproblemet jo ikke fiske. Det reguleres, og når vi tenker, vi litt sånn opptatt ut av kulturell bærekraft og sosial bærekraft, og når vi så på hvordan det var før, da var det så mye laks I elven at I arbeidskontraktene til tjenestefolk så sto det hvor mange dager de skulle spise laks. De ønsket ikke å spise så mye laks. Så hvis vi klarer å få en, og det skal vi klare å få til en bærekraftig bestand som kan høstes av på noe på samme vis som det var tidligere, det I hvert fall det som mitt mål. Og jeg tenker at de som styrer elven ganske flinke å regulere fiske. Takk. Takk, det var en replikk, Trellevik. Ja, jeg tenker at vi menneskene, vår kulturelle historie, skulle tette å si, jeg vokste opp med å komme fra et miljø hvor vi har drevet med drivgarnsfiske og fiske etter laks I generasjoner. Men vi kan altså ikke begynne med det igjen. Og vi kan ikke åpne opp Tanaelva på grunn av at det et fantastisk virke som har pågått I generasjoner og kulturelt flott og alt dette her. Da må vi ta vare på kulturhistorien på en annen måte. Den Tanaelva kanskje en av verdens viktigste elver, og den har stor effekt også på bestanden langs hele Finnmarkskysten, skulle jeg til å si. Så, med feilvandring og den slags. Så jeg veldig, veldig skeptisk til at vi skal av kulturelle åsyn, omsyn, starte nytt sjøvannsfiske og åpne opp mer på det. Takk skal du ha. Jeg kan si at på vegne av norske lakselver så vi jo veldig enige I den siste betraktningen. Vi mener jo at elvene skal beskattes bærekraftig, og det I elv vi har oversikten over beskattningstrykket. Og det å nå åpne Tana, det synes vi det ufornuftig politikk. Det lite bærekraftig politikk, og det vil kanskje føre til en ytterligere ødeleggelse av laksestammene I Tana. Resolusjon fra landsmøtet som har bedt Tana-vassdragets fiskeforvaltning om ikke å fiske, og heller tenke på kommende generasjoners mulighet til å fiske. Vi haster litt videre. Pukkellaksen, vi må kjapt innom den før vi havner ute I oppdretten. Det noen som har noen meninger om pukkellaksen da? Det jo ordet fritt, det var Ola først. Nej, det jo ikke noe. Nå må det settes ordentlige ressurser på det. Nå det vel ikke nå I sommer, men neste år at det kommer for fullt igjen. Nå kom det mye mer I fjor enn det jeg tror de fleste hadde regnet med. Vi kan vel ikke akkurat regne med at vi har noe bedre samarbeid med russerne på dette nå fremover enn det vi har tidligere. Så det må settes inn nok ressurser på det, og så må fagfolk jobbe. Jeg vet ikke hva som på en måte nok eller riktig på det, men her må det bare legges på. Takk. Vi opplever jo litt at det en litt sånn, hva kan vi kalle det, dualitet I regjeringen, eller splittet personlighet, fordi på den ene siden så utlyser FHF, altså Fiskeridepartementets forskning, utlyser midler til å forske på bærekraftig fiske av pukkellaks, mens Miljødirektoratet da skal utrydde den. Så de to begrepene henger ikke helt sammen, for et bærekraftig fiske fordrer jo at det fortsatt kontinuerlig innstrømming av pukkellaks I norske kysten.
Ja, vi kan ikke begynne der også som det har med kongekrabba, for jeg sier det sånn med en gang at vi bare sier at nei, det så mye penger inn, at nå må vi bare akseptere at den der. Så jeg mener, jeg ikke sikker på om du klarer å bli kvitt den, men det må settes på ressurser for at dette må begrenses så mye som mulig, og så må man se hva det mulig å få til over tid, men også legge seg på at nå, så, nei, dette, nå kommer det en til vi skal tjene penger på, vil være helt feil. Men det helt sikkert en departementskamp. Geir, du ba om det. Ja, det vi nu ser jo at pukkelaksen jo kommet I et sånt antall, og også ganske uventet I antall at forvaltning av myndigheter har jo blitt overrumpet av det her. Så hva som utgangen på det, det tror jeg egentlig ingen har det ekte svaret på, men det vi nødt å gjøre jo å få sett inn midler sånn, at den fritida som folk har, enten det jeger- og fiskereforeningene eller lokale elveforvaltere, alt, at de skal få bruke noe mer tid på sommeren til andre ting enn å gå og plukke pukkelaks ut av elven, for sånn som det har vært den forrige sesongen, det tror jeg ikke man klarer. Det frivillige selvfølgelig den viktigste faktoren her, men jeg tror at vi nødt å rett og slett få om ikke nu den här säsongen men nästa vi måste få detta in I ett system så att vi får plocka ut mest möjligt det tror jag. Tack så mycket. Siv då en kort kommentar på den. Ja, vi som har innanför klima och miljö önskar helt klart att bruka resurser på och bli kvitt pukkelaksen. Og det jo flere måter å gjøre det på, både med flytende feller i sjø og med elvemunninger, og ikke minst laksetrappet som kan skjelle både pukkellaks, oppdrettslaks og villaks. Så det, vi villige til å bruke ressurser på det. Takk, da tror jeg vi tar et sånt ja- og nei-spørsmål. Ja. Sånn, vil partiene jobbe for økte bevilgninger til bekjempelse av pukkellaks på neste års statsbudsjett. Det var entydig, det veldig bra. Flott. Og så tar vi den I elvemunningen og ikke ut I sjøen. Det tror jeg lurest. Vet man nok om pukkellaksen, Torbjørn? Nei, det fortsatt mye spørsmål på hva slags effekt den vil ha, men det for helt sikkert at som ble påfakt her fra nordlendingen her, at det blir vanskelig å fiske laks hvis du skal vasse I pukkelaks. Så den effekten veldig klar I hvert fall, så vi må nok begrense den her artens utbredelse, men den nok kommet for å bli. Jeg redd for, men man klarer nå å begrense det I alle fall. Og så håper vi jo at de økologiske effektene er mindre enn det vi har litt mareritt om, og at det går bedre enn det vi tror, men det en helt ny art som kommer inn, som ikke hører hjemme her, og det bruker sjelden å gå særlig bra. Ikke enig I det? Det nok sånt. Jo, Dag, var det akkurat det jeg tenkte jeg skulle spørre om. Nye arter, innførte arter, har det noensinne vært en suksess? Noen steder? Det spørs jo hvordan man ser det. Altså, de som fisker på kongkrabbe og har inntekter fra det vil jo si ubetinget ja, ikke sant? Og man kan jo godt se for seg at pukkelaksen blir en stor næringsvei, og noen vil tenke at det har vært en berikelse for landet, og kanskje til og med finnes noen vilsvinjegere I Østfold som mener det samme der, men sånn nasjonalt og I store og hele så jo svaret nei. Selv om det klart det finnes naturlige innvandrende arter som mer en berikelse, men da snakker vi om fugler og insekter gjerne. Men det som ofte skjer da med invaderende arter, det jo at de en pest noen år, og så går det seg på en måte litt til. Men jeg enig I det som sier at ingen kan si hvordan dette vil ende, og det en ekstremt konkurransesterk art, og den aggressiv, og den spiser rent I elva, så jeg ikke veldig optimist med tanke på pukkelakseffektene. Ja, Harald. Nei, altså dette jo på en måte en slags begynnelsen på det vi står overfor I globalt når det gjelder økologien vår. Vi står overfor en fattigere økologi, mindre mangfold, færre arter kommer til å prege jordkloden hvis ikke vi slutter å sette hensynet til penger og næring foran hensynet til natur og klima. Og det, så dette jo egentlig bare en begynnelse, og det uforutsigbart som vi inne på her, og det betyr selvfølgelig skal vi gjøre de tiltakene vi må gjøre for å bli kvitt pukkelaks, men hva blir det neste?
og hva blir det neste etter det? Og hvis vi stadig vekk setter hensynet til penger og næringsvirksomhet foran hensynet til enten det villaksen, eller det villrein, eller andre truede naturtyper, så det dette vi står overfor. Og det ganske mye større enn det vi klarer å ta inn over oss I en sånn debatt som vi har her nå. Siv, du hadde en liten kort kommentar. Jeg har egentlig et lite kort spørsmål til panelet. Og det jeg var jo tydelig på at vi ønsket å fange pukkellaks ved elveinnløpen og I laksetrappet og sånt for å unngå at de går opp I elven. Men det noen motsetning mellom det og så det å feske den fisken I havet? Det går noe vel an å gjøre begge delene. Skal du svare på det, Torbjørn? Ja. Det var dere som var på andre. Problemstillingen som vi tar, som vi kommer til å jobbe ned med fremover, bifangst. Vi har tross alt ganske mange, veldig mange svake laksebestander, veldig mange svake sjøørretbestander. Vi har også problemer med sjøørreta, som vi kommer til å jobbe ned med fremover. Og det klart at de størrelsesgruppene og de redskapene du kan tenke bruker sjøfiske, etter det. I utgangspunktet vil vi kunne ramme det, men så vi kommer til å jobbe nå. Vi har fått nettopp et oppdrag fra Miljødirektoratet å se på bifangstproblematikken, og den tror jeg kan bli en nøtt I forhold til å fiske inn her I havet, da. Når da kvaliteten på sitt topp, og da kanskje produksen man går ned, noen vil ha også. Etter de kommer I elven, så blir de jo veldig fort veldig dårlig kvalitet og uinteressant som mat. Takk skal du ha. Siste liten sving I elva før vi går ut I fjorden og møter åpne mærer. Gyrobekjempelsen har jo vært en suksess. Det ikke tvil om det, men elvene må gjenoppbygges. Og for eksempel en elv som Vefsna, som for så vidt ble smittet på grunn av statens forskningsstasjon på Sunnmøre. Man fikk infisert smolt derfra. Så det jo da på en måte staten som har smittet en del av elvene i hvert fall Vefsna. Og arbeidet med reetablering kommet ganske langt. Det går riktig veien, positive signaler. Men nå vurderer da på en måte Miljødirektoratet og Statkraft at nå skal vi avslutte det reetableringsprosjektet før gytebestandsmålet I elva oppnådd. Så her blir det sånn veldig sånn enkelt ja-nei-spørsmål her også. Mer midler til reetablering av de gyrosmitta elvene? Ja eller nei? Ja, fantastisk. Her har vi jo, nå har vi snart tømt hele neste års statsbudsjett. Neida, det vel nok penger der. Vi tjener vi ganske mye penger på gass for tiden. Greit, da vi ferdig I elva, tror jeg. Litt på tide med litt sånn elefant I rommet. Oppdrett. Kvalitetsnormen. Den jo da, skal være på en måte styrende for forvaltningen av villaks. Vi skal oppnå kvalitetsnormen. Og så har vi trafikklyssystemet, som regner med dere kjenner godt. Som da... Kan man ta det veldig fort, altså lite på opp til 10% dødelighet på utvandrende vill laksesmolt, så kan oppdrettsanleggene få økt biomasse annethvert år, altså kjøpe 6% vekst. Det mellom 10 og 30, så må det være frys, altså på samme nivå som de har. Og det over 30% dødelighet, da må de ta ned. Og så da blir det sånn enkelt plakatspørsmål her. Det systemet der, altså trafikklyssystemet, sikrer det at kvalitetsnormen kan overholdes? Ja eller nei? Ingen som har troa på trafikklyssystemet. Rørende enighet I politisk panelet. Dette jo veldig, veldig bra. Men det jo egentlig ren matematikk. Altså når du dreper 30% av smolten hvert år, så går det dårlig over tid. Men hva skal vi gjøre da? Hvordan skal vi på en måte komme oss videre? Dere kjenner jo godt til, vi har jo presentert for alle politiske partier her, så har jo Norske Lakseelver presentert en sånn konverteringstankegang. Altså, man kan diskutere detaljene rundt dette her, men hovedprinsippet jo da at man får byttet inn
de åpne merene, altså de konsesjonene man har i åpne merer, i et større antall konsesjoner i lukkete merer. Dette har vi fått regnet litt på, Menon Economics la frem dette her tidligere i dag. Og vi har også fått noen nye tall, som var veldig spennende, som Oddbjørn fra Menon presenterte, som gikk på kostnadsbildet for semilukka og lukka kontra åpen, og det faktisk veldig liten forskjell nå. Da kan man jo tenke seg, hvis deres politikere nå sier at nå skal vi jogge over i lukka systemer, og vi skal ikke ha det på toppen av det andre, vi skal ha det på en måte en konvertering. Hvis dere sier at det målet, dette skal vi ha på plass innen 10 år, da skal alle ha konvertert, så vi vil antageligvis også få en veldig kraftig teknologiutvikling og et prispress på det, og da vil det bli enda billigere å produsere lukka. Så det er et veldig enkelt spørsmål da i utgangspunktet. Er dette en fornuftig løsning? En konverteringsordning for å komme seg over fra åpne til lukka merder? Ja eller nei? SV litt tvilende. Du også tvilende, Siv? Sånn midt på treet? Ja, men da må SV og Senterpartiet få lov til å si litt om hvorfor det ikke er så god politikk. Da kan SV begynne først. Å sette et mål for når det skal være lukket anlegg, det viktig. Så jeg ikke ferdig å tenke på det med auken av fisk. Altså, hva slags premisser skal det skje på? Hva måte skal det skje på? Og da jeg spesielt redd for auke av nitrogen i fjordene. Fordi at det, hvis en skal inn med enda mye mer, så vi ser helheten der da. Men at en setter et mål om å lukke, det støtter vi veldig. Takk, da var det Siv først. Ja, altså det med å gå over til lukka anlegg eller anlegg uten rømming og lus og med mindre forurensningsproblematikk er helt før. Men jeg tenker at dette må gjøres på en ordentlig måte og vurderes nøye. I dag så har jo dere visst til Aqua Future for eksempel flere ganger. Bra system, jeg har besøkt det flere ganger, og det er et system med stort potensial. Men de har jo ikke mange konsesjoner, så hvis vi men de har vært en pioner i å gå i front til å utvikle lukka anlegg, så vi må finne metoder som gjør at pionerer som dem har mulighet til å vokse og bruke den teknologien de har utviklet. Hvis vi gjør jeg vet ikke helt hvor mange konsesjoner de har, to, tre, ikke noe mer enn det, og for dem det har jo ikke de nesten noen mulighet å få konsesjon. Men poenget lakseoppdrett uten lus, rømming og store forurensningsproblematikk, den er jeg helt enig i, men vi må gjøre det på en måte som er forutsigbart og som fremmer den miljøvennlige produksjonen som vi ønsker uten å trekke teppet fullstendig under både de som har etablert seg under dagens og morgendagens system, eller gårdagens system, og gi mulighet for de små som i front nå til å ta sin del av både verdiskaping og ja, takk. Takk. Da, Ola, vær så god. Ja, når jeg sier det dere foreslår, er en måte å gjøre det på, men det jeg er villig til å bare stille kravet er fordi du må ta utgangspunkt i de kvalitetsnormene som er der, og er det nødvendig, hvis dette er nødvendig for at villaksen skal opp og ha bedre tilstand, så må vi være villige til å gjøre det. Og det er en bransje som stort sett har tjent veldig, veldig bra over lang tid, og som klarer også å ta noe av de investeringene. Så her sånn tror jeg det er at du må, jeg har ikke tro på at du får en stor beslutning som favner hele landet med en gang. Jeg tror du må begynne der det er de dårligste betingelsene, og så må du stille krav. Og så må vi få fram at det er en politisk forventning om at nå må den situasjonen med rømming og lakselus, det må ta slutt. Og du sa at det her sånn er vel innen 2030 må vi ha kontroll på dette. Jeg tror det er omtrent riktig tidshorisont å ha det. Og det er vel lagt
det ligger vel også inne I den handlingsplanen for å nå de kvalitetsmålene som lagt, den handlingsplanen som vi lagt, så ligger det vel også en sånn vurdering av at du skal ha null rømming I 2030. Den trenger vi å bare vurdere at det skal vi ha. Takk. Da tar Arild først. Alle står på lista her, så... Ja, altså, vi hadde jo en debatt om dette på vårt landsmøte, hvor innstillingen var vel 2030, men vi endte på å si 2025. Det jo selvfølgelig ganske vanskelig, det vet alle her, men det noe med at så lenge jeg kan huske, så sier oppdrettsnæringen sånn, ja, vi har vært dårlig før, men nå har alt blitt så mye bedre. Det har jeg hørt de siste 3 tiårene, blir sagt I ulike varianter, men, og nå skal alt bli så mye bedre. Og vi har jo ikke tid til dette. Villaksen har ikke tid til å vente på at man skal lure på hvilke løsninger som kommer. Og det mye bra med disse utviklingskonsesjonene, men det jo ikke de som har vært problemet til nå. Problemet til nå jo de eksisterende konsesjonene hvor man får lov til å fortsette å drive på gamle måten, den tradisjonelle med masse, stadig vekk nye kemikalier og nye løsninger. Som egentlig skaper nye problemer hver gang. Og så det jo også dette med ressursstoffene som forsvinner I sjøen. De ødelegger jo selvfølgelig lokalt for andre arter. Men de har jo, det jo et gigantisk sløseri. Så dette må jo ta slutt, og det må skje veldig fort. Og jeg var ganske overrasket over altså, den oljeskattepakken som kom i 2020. Den bidro til at dette går saktere. For det at noen av de aktørene som lurte på hva de skulle leve etter når oljen ble slutt, de satset hardt på lukket anlegg med energieffektive løsninger og den type ting. Så kom oljeskattepakken, og da slapp de. Da kan de konsentrere seg om det de har holdt på med før. Så det jo den type, altså når markedet og liksom litt sånn forsiktige tiltak skal løse dette, så kommer det alltid til å dukke opp andre ting som blir prioritert, og da blir villaksen nedprioritert. Så dette mener jeg vi bare må bestemme, sånn skal det være. Og jeg kan nok, vi ikke I posisjon til å forhandle om 2025 her, men jeg mener jo at noen må være enda mer utålmodige enn det som alle andre har vært til nå. Da. Takk. Trellevik. Jeg synes forslaget deres veldig godt, og det på en måte I en forlengelse av den ordningen som vi hadde når vi var I regjering med utviklingskonsesjoner, der vi fikk vist verden at det finnes mange måter å nå gode mål på, miljømessige mål på, og oppdretterne brukte mye penger på dette. Det vittner om at de villige til å bruke penger på I bytte mot å få produsere litt mer. Så jeg overbevist om at næringen veldig positiv til dette I mange plasser, der det, og spesielt der man på en måte får nedtrekk på grunn av at man har dårlige miljøvilkår. Så vet jeg selv om oppdrettet så veldig positivt til den byttehandel her, og jeg tenker at det verdt å gjøre et forsøk på dette, enten for eksempel I Hardangerfjorden eller I Sognefjorden, der du har en avgrenset fjord, hvor du på med lett å forske og lett å måle på konsekvenser av lukket anlegg og på bestandene I de tilhørende elvesystemene inne I et sånt stort fjordsystem. Så mener jeg at dette burde vært gjort et forsøk på, der det rødt I dag, og da kan vi på en måte få litt mer kunnskap om hva bytteverdien skal være for oppdretterne I dette, hva kostnaden egentlig med dette, og skaffe oss godt erfaringsgrunnlag. Og sette bare et forbud mot åpne anlegg, sånn som det I dag, med de rettigheter oppdretterne har, det tror jeg veldig krevende I og med at de har en evigvarende konsesjon til å drive på den måten som de har I dag. Så vi nødde å ha med oss næringen på dette her, og jeg opplever vel egentlig at næringen blir mer og mer opptatt av det også. Det handler om å få license to operate. Alle vet at de driver på knivseggen, skulle det si, I mange plasser, og ønsker å forbedre seg. Men de må ha rammebetingelser som gjør at det mulig å forbedre seg. Og utviklingskonsesjonene hadde jo en ende, og vi gikk... Vi fikk vel på plass et nytt system, med var 15 000 tonner eller sånt. Men det jo nye konsesjoner, men det gjaldt jo ikke de gamle. Men jeg opptatt av at vi får en vekslingsmulighet som dere tatt ordet for. Vi veldig positive til det. Takk. Takk. Da Geir fra Rødt.
Kravene om lukket anlegg, de må komme, og de må komme raskt. Og jeg finner veldig mye godt I utredningen fra Menon Economics, som dere har bestilt. Men det sånn med noen års erfaring fra forskjellige nivåer med havbruksnæring og deres lobbyorganisasjoner, så får jeg mindre å tro på gullrota. Vi har gitt gullrot etter gullrot, de har spist den opp og kommet og krevd det ny, og alle tiltak så langt, de har kun vært for vekst I deres eget volum og deres egen profitt. Og jeg synes vi skal begynne tydelig, både fra Storting og ellers, og organisasjoner, gjør denne næringen oppmerksom på hvor ligger basisen for deres enorme vekst og profitt. Jo, det ligger I en genetikk og I en ren natur som en gang var I balanse som de fritt kunne gå og hente grunnstoffet til sitt produkt, og nå ser det ut som om at de på et eget løp, og det vi holder på med her, enten det norske lakseelver eller hvem, det stort sett bare I veien for fremskritt, og det vi nødt å være tydelige på. Og ellers, når det gjelder trafikklyssystemet, jeg synes jo ofte det for mye, for lite rødt, her I verden. Og trafikklyssystemet altså rigget sånn, så når den største bussen kommer, så blir det grønt. Senest I forrige uke fikk jeg svar på spørsmål fra fiskeriminister Bjørnar Skjæran, spurte om de her tingene, og da var det sånn at nei, man måtte kanskje legge noen samfunnsøkonomiske hensyn til grunn, og kanskje aller helst over de faglige rådene. Så der vi, og der blir vi stående, så hvis vi skal redde det vi har igjen av norsk villaks I dag, så vi nøyde for en helt annen og radikal politikk overfor denne næringen. De setter altså med beslutningstagerne inn I sin egen lomme, og de klarer å omgjøre sin egen økonomiske makt til politisk innflytelse. Og det her må vi bare få slutt på. Takk skal du ha. Siv, du hadde hånden opp en liten kommentar, og så Ola, og så ja. Birg. Takk. Oppdrettsnæringen har faktisk forbedret seg på veldig mange områder. Det var jo I dens tidlige ungdom så var det jo utrolig stor høy bruk av antibiotika. Det jo borte nesten helt I dag med vaksiner og, så den forskningen og utviklingen veldig til stede I oppdrettsnæringen men jeg tenker at det vi gjør skal være økonomisk bærekraftig sosialt bærekraftig og økologisk bærekraftig så vi må finne måter som når resultatet uten at barnet kastes ut med vannet. Og de her utviklingskonsesjonene, eller var det miljøkonsesjoner, utviklingskonsesjoner, dere kaller det, som var veldig sånn, gikk på miljø, som forrige regjeringen hadde. De hadde jo en, hva skal jeg si, I hvert fall for meg så var det litt ikke forventet utvikling at de så enkelt kunne gjøres om til ordinære vanlige konsesjoner uansett hva som kom ut av det. Og det tenker jeg det viser jo hvordan en tanke på noe som kan være bra ender opp og ikke blir riktig så bra som forventet. Men jeg tenker at dere en viktig leverandør av både premisser og kunnskap, så det har jeg lyst til å ta med videre I arbeidet for villaksen. Takk, da Ola, og så blir det Birgit. Ja, nei, for det dette som det avgjørende. Alt det andre vi har snakket om, der det gjort mye. Det som har satt I klima- og miljødepartementet, det ikke flere virkemidler igjen I det departementet. Du kan forsterke litt her og der, men det månner ikke I forhold til det som er oppdrett og den rømming og lus. Og så det Dette jo ikke noe I utgangspunktet noe annerledes enn det det var med industrien på 70-tallet.
sånn, har du en, du har en forurensning, og den forurensningen, den må stramme sin regelverk omkring forurensning på de eksisterende anleggene. Og det mener jeg, det må vi som lovgivende forsamling kunne klare å gjøre, selv om de har evigvarende konsesjoner. Fordi den kravene til å stramme inn, de endrer seg over tid. Det jeg tror deres forslag en måte å gjøre dette på. Det som kommer til å være problemet, det å samle flertall for tiltakene. Og det der på en måte den politikken, og det derfor dette så viktig å løfte, for dette må være en hovedsak fremover, sånn at partiene ikke bare mener det, men de prioriterer det, og du virkelig går i de kampene for å få det til. Og de må gjerne begynne der det verst. Jeg mener, jeg fikk på plass en genbank i Hardanger. Det gjør jo det at da må du jo få situasjonen i Hardanger på plass i løpet av 10 år, ellers så gir jo ikke den genbanken heller noe mening. Så det gjerne at man begynner der, og så er det ikke trafikklyssystemet som det avgjørende, mener jeg, det kvalitetsnormen for villaks. Det der den sier at du må ha tiltak, så det som må være førende, og så må på en måte tilstanden for villaksen bare det definere for hvor kraftig tiltak du må ha. Dette jo musikk i våre ører, for å si det sånn. Vi begynner om å gå inn for landing her, så da får SV og MDG de to siste ordene. Først SV, vær så god. Ja, dette her må vi få til, og kvalitetsnormer kjempeviktige som en premiss for hva som skal gjøres. Oppdrettsnæringa må rett og slett ta mer ansvar, og vi som politikere må få på plass reguleringer som gjør at det blir stilt tydelige krav, så ikke en skubber på å lage grønt lys og rett lys. Og det kunnskapsgrunnlaget som ligger her nå såpass godt at jeg tror en skal greie å finne fram til hva en må gjøre for å gjøre det. Denne veksten som lagt opp til med femdobling, det et merkelig mål. En kan ikke legge, først vedta det, og så skal en på en måte reparere etterpå. En må gjøre det omvendt. En må først ha kontroll på miljøet og på villaksen og overlevelsen til den, og så kan en se om kanskje det kan bli vekst. Men i ny politikken, men jeg er på min liste som en veldig viktig sak, at både villaksen og villrein, og for den del sjøfuglene, skal vi greie å snu utviklingen til. Takk. Takk skal du ha. Da lar vi Arild avslutte her, før Dag får siste oppsummerende ord. Takk. Ja, det jo fristende å prøve å være litt samlet, men jeg enig med Ola i en ting, og det at vi har ikke politisk flertall for å gjøre og prioritere dette høyt nok. Genbanken i Hardanger en bra ting, men det var et resultat av et nederlag hvor man ikke fikk omgjort Hardangerfjorden til en laksefjord. Og det burde vært gjort. Vi vet at status for Hardangerfjorden når det gjelder oppdrett, når det gjelder de lokale sjøørretstammene og de lokale laksestammene, den dårlig. Det liten tegn til bedring, og genbanken et plaster på det såret. Og det jo sånn vi ikke kan fortsette. Vi nødt til å få med oss lokalpolitikerne våre, og få med selvfølgelig flertallet på Stortinget på at vi må gjøre mye tøffere tiltak. Og den gode nyheten jo faktisk det, at etter hvert som kostnadene ved å drive lusebekjemping, dødeligheten øker i merene, så går altså kostnadene til oppdrettsnæringen opp, mens kostnaden for alternativene går ned. De lukkede og teknisk gode systemene blir billigere og billigere. Så dette jo ikke så smertefullt for næringen å gjøre. Så derfor jo dette noe som vi som politikere, vi kan skape forutsigbarhet, si at dette veien nå, og det sånn vi skal ta vare på et videre. Da kan vi faktisk også forene hensynet til en næring med hensynet til villaksen. Takk skal du ha. Jeg føler vel at det en viss bevegelse i hele politikerpanelet her. Det veldig mange som snakker varmt om villaksen. Vi kommer til å fortsette å masse på dere. Vi kommer til å fortsette å banke på dørene og be om møter og komme med alle våre gode ideer. Og kanskje andre ideer også. Vi ønsker at vi, som da representerer elveierne og forvaltningslagene i Norge, at vi om 30 år, vi har 30-årsjubileum nå, om 30 år så skal vi, da skal det på en måte laksbestanden forhåpentligvis være tilbake igjen der den var for 30 år siden. Da vi fornøyd hvis innsiget av villaks tilbake igjen til en sånn cirka 1 million. Tror du det, Torbjørn?
får ut det. Nei, nei. Nei, jeg synes det optimistiske signal, og det klart at vi må håndtere de to store truslene fra oppdrett og lukke anlegg I veien. Det har vitenskapsrådet sagt I snart 10 år nå. Og jeg synes det var veldig optimistisk å høre I dag det innlegget fra dem som hadde kikket på økonomien på lukket anlegg. Også. Så ja, vi må ha håp. Ja. Vi må ha håp. Takk til politikerne. Dag, da får du litt sånn oppsummerende. Ove, du måtte gå, så du får lov til å gå. Dere andre kan gå ned og sette dere, så kan dere se på Dag sitt innlegg derfra. Takk. Ja, man kan vel trygt si at det var et anfall av overmot. Jeg takket ja til å si noe om laksens status om 30 år. Eneste forsonen ved det at ingen vil stille meg et ansvar da, for dette om 30 år. Jeg har bare ett poeng når det alt lukket mer. Altså, alle snakker I dag om sirkulær økonomi, og det har vi gjort I 30 år. Nå vet vi at vi må gjøre alvor av det, og når det gjelder disse planene om gigantiske offshore oppdrettsanlegg, som sikkert mange kjenner, så noe av argumentet der at da slipper man forurensningsproblemet, for man tyr til det gamle knepet at the solution to pollution is dilution. Mens en annen side ved lukka mære at vi må resirkulere dette, og mange av de grunnstoffene vi I dag I ferd med å gå tom for, ikke minst fosfor, vi nødt til å gjenvinne, så det jo et argument I seg selv. Men det noe så. Altså, det klart vi må ha lange tidsperspektiver her, og 30 år jo et knips nesten I hver sammenheng. Salmonider som gruppe, de har eksistert kanskje noe sånn som 80 millioner år, og vår laks har I hvert fall eksistert I noen millioner år. Og nå står vi jo her da at vi spør oss om den finnes her I 30 år til, og spørsmålet jo betimelig. Altså, laksen får på pukkelen på så mange vis. Du tok den, ikke sant? Og personlig så ser jeg jo pukkellaksen som vi var inne på her, kanskje som en trussel på nivå med oppdrett og rømt laks og lakserus, fordi den så vanskelig å kontrollere, og som Aril var inne på, altså den et symptom på selv om den ikke utsatt bevisst, så det noe et symptom på at vi har en forflytning av arter på kryss og tvers, og den ekstremt vanskelig å kontrollere. Og det jo også som kjent sånn at vi kan ikke gjøre alle til laks, og da det fortsatt slik, som flere påpekte her, at de økonomiske argumentene enn så lenge vinner over de andre. Og igjen da, som jeg har sagt flere ganger, dette skyldes jo ikke vond vilje, eller at noen imot natur eller mot laks, det bare sånn det så vi må rett og slett ha en ny type tankegang som innebærer også en langsiktig forvaltning. Men nå vil jeg jo si at det klare tegn til endring. Jeg tror 2019 på mange måter var et oppvåkningsår, kanskje spesielt når det gjaldt klima, men også når det gjelder dette med naturtap og forvaltning av ressurser. Også fordi at naturen I økende grad taler sitt klare språk. Men jeg synes også det var veldig oppløftende når Hurdal-plattformen, altså regjeringserklæringen, sier svart på hvitt at klima og natur skal danne rammene rundt all politikk, punktum. Nå vet vi jo alle at det kan være langt fra politisk utsagn til politisk handling, men det som helt åpenbart jo at skal laksen leve godt om 30 år, så vi nødt til å ta den erklæringen på alvor. Det kan ikke bare være honnørord, den må faktisk etterleves. Og så mener jeg igjen da understreke noe som jeg allerede har sagt, at vi må ikke fravike prinsippet om at natur og arter har egenverdi. Det ligger som sagt som et grunnlag I lover og internasjonale konvensjoner, og det på mange måter det vi forvalter naturen etter I prinsippet,
Men i realiteten så blir dette som regel fraveket, og det derfor vi også ser at biomangfoldloven, og igjen da, som jeg sa, at vi har på mange måter forvaltningsverktøyet, også juridisk, men det var tenkt å være en overordnet prinsipiell lov som annen lov, ikke minst næringslover, skulle underordne seg, men i prinsippet så ser vi at det det motsatte har skjedd. Og enda en faktor som jeg har vært inne på, og som igjen henger sammen med dette med tidsaspektet, altså laksen må ikke bare forvalte sitt 30-årsperspektiv. Den har vært her i noen millioner år, og om vi ikke tenker så langt fram, så bør vi i hvert fall ha som ambisjon at vi skal ha levedyktige bestander her, på samme måte som denne planeten bør være levelig i overskuelig fremtid. Natur bør forvaltes i et noen tusenårs perspektiv. Og da vi nødt til å tenke nytt rundt diskontering igjen, mener jeg at det et kjempeproblem med forvaltning av natur på framtidens vegne, at vi setter nåtid av natur og også nåtidens verdi av naturopplevelser som veldig mye høyere enn noen år fram I tid. Men det klart, i prinsippet bør det være akkurat den samme verdien på natur om 100 år eller 1000 år, og så samme muligheter for de som skal leve her om 100 år eller 1000 år, som det er I dag. Så jeg mener at både når det gjelder laks og annen natur, så må vi forvalte den etter odelsprinsippet, eller det som kalles sjuende generasjoners prinsippet. Vi må tenke oss, altså, hvor skal ikke bare hvor skal laksen være om 30 år, men hvor skal den være om 100 år eller 1000 år. Og så det jo viktig å ha klart for seg hvor raskt dette skjer. Altså naturen taper terreng uhyggelig fort. Det klart vi har naturlige bestandssvingninger. Arter kommer og går I noen grad, I hvert fall når det gjelder bestandssvingninger. Men vi har altså I løpet av 40 års tid så har verdens dyrebestander blitt halvert. Det betyr ikke at de utrydda, men de blitt halvert I form av antall individer I bestandene, og fisk av de som, hvor det har slått hardest ut. Og igjen da dette et eksempel på hvor kraftig vi breier oss på denne planeten, og at vi forvalter planeten kortsiktig, og selvfølgelig unødvendig å si, men dette gjelder jo laks også. Og det her dette fenomenet også med shifting baselines kommer inn, altså en endret virkelighetsforståelse eller endret virkelighetsramme, at vi vender oss raskt til dårligere vilkår for natur, og det blir den nye normaliteten. Og så glemmer vi hvordan det var før. Altså jeg skjønte ikke det, jeg jakter småviltjeger og jakter ryper I et område hvor du som regel ser flere fuglehunder og jegere enn ryper, og jeg tenkte at dette var normalen, for det hadde vært sånn så lenge jeg kunne huske, og så fikk jeg et bilde som bestefar min hadde tatt når de jakta I det samme terrenget når han var ung, og I løpet av en helgejakt så de sto da med en stige mellom seg, og da hang det tett I tett med all slags vilt over den som de hadde jakta I løpet av en helg. Så det var nok, hva skal vi si, den opprinnelige tilstand på dette terrenget, mens det vi vant til fordi vi blitt offer for endret virkelighetsforståelse, det den nedjakta, eventuelt nedfiska virkeligheten. Så det vi nødt til å være oppmerksom på. Derfor jo lange tidsserier ekstremt viktig, både når det gjelder laks, men også for å få en forståelse for nedgradering av natur. Ellers jo da, det jo forbausende vanskelig å spå, selv når det gjelder 30 år frem I tid. For 30 år siden så var det vel kanskje noen veldig fremsynte som hadde noen ideer om mobiltelefon, men ellers kjørte jo det med til de tingene som ingen så komme, og sånn gjelder det jo med veldig mange. Altså, det notorisk vanskelig å spå om fremtiden, og litt for ofte det dessverre sånn at prognosene blir selvoppfyllende profetier. Hvis vi sier at vi skal ha femdobling av oppdrettsvolumet, vel, så blir det en slags politisk mantra å oppfylle det, for det jo en plan. Mens vi må bruke prognosene på motsatt måte, vi må si at prognosene at vi skal ha reetablert, eller I hvert fall ferden med å reetablere laksebestanden om 30 år, og så styre etter det kompasset. Igjen da, en ny måte å tenke på, en ny måte å tenke langsiktig på, en ny måte å sette altså de økologiske prinsippene over den økonomiske virkeligheten som så langt, og fortsatt det som styrer det hele. Så som sagt, det helt åpenbart laksen vil eksistere om 30 år, men vi må altså ha større ambisjoner enn som så. Vi må forvalte den etter odelsprinsippet. Ja, det så langt jeg tør oss på 30 år frem I tid. Takk.
Skal du ha en dag? Ja, det var egentlig siste punkt på programmet I dag. Da vi ferdige. Jeg vil si tusen takk til politikerne for at dere stilte opp I debatt. Det håper jeg dere gjør senere også, og at vi da får en sånn helt klar grønn fremtid for villaksen. Det tross alt dere som sitter med nøkkelen til det. Det egentlig ikke vi som gjør det. Vi skal forvalte den laksen som kommer tilbake til elvene våre, men det dere som må sørge for at rammebetingelsene der, slik at det faktisk kommer laks tilbake til elvene. For de av dere som ikke har gått, dere skal få et lite krus for deltakelsen, så en liten sånn termokopp. Så kan dere ta med til en lakseelv, og så kan dere sitte der og se på laksen og fiske litt, hvis dere vil. Så da deler vi ut med rund hånd. Vær så god. Sånn var resten måtte gå. Ja, Geir, du må også få en termoskop. Ja, før det blir fullstendig opprørsstemning og så videre, så kan vi kan stoppe livestreaminga, så det ikke noe da vi ferdige på live.